100 meter til start i dagens niende løp. Vi sitter på sjette avdeling. Dagens dog bør det første avdeling. Oppnemt galopp før bilen slipper feltet for to vikingfrese. Vi er i gang med dagens niende løp. En Juliano Rags løsebrad. Samme gjør tre sheriff og bene. Utenifra da sju Crazy News som kommer ned av en utvendig. Oppe i ledryggen for fem Fellowship GT. Inn på oppløp for første gang da med igjen Juliano Rags i føring. Ned i ledryggen tre sheriff av bene. Vi går mot passering første fem som gjøres unna etter 11-7. En Juliano Rags da med runden igjen til mål i Shane Rags RS-løp. Tre sheriff av bene i ledryggen galopp åtte Money Strong. Tredje innvendig for 10 Yankees foto. Første i annet spor 7 Crazy News. Annen utvendig 12, 11 Andy BR. I tredje utvendig 6 CC Neo. Fjerde innvendig sitter 4 Viking Spirit. Galopp i rygg på den for 5 Fellowship GT. En Juliano Rags nedover siste bortre langside. Passerer 1000 etter 12-9. En Juliano Rags har lengden tilbake til tre sheriff av bene. Utvendig den sju Crazy News. Forsøker via sporene. Det gjør 11 Andy BR. Drar med seg ut i sporene 6 CC Neo. Det er en Juliano Rags som har fått en 3-4 lengder til tre sheriff av bene inn mot oppløp. Inn på oppløpet. En Juliano Rags har nærmest tre sheriff av bene. Utvendig den 11 Yankees foto, langt ut i banen kommer 6 CC Neo, mellom også 11 Andy BR, men det er Nolalf Parlin Brekken, 1 Juliano Rags tar hjem, Shane Rags RS-løp, vinner foran 10 Yankee foto, tredje 6 CC Neo.